Velkommen tilbake til Nadderud Arena, og her det altså dagens eller kveldens kamphaner I rødt hjørne. Nakor Medina Perez, eller du blir rødt hjørne, Bård Egil Tobiasen. I hvert fall duellen vi forventer I dag. Da, hva synes du om han, og hva synes du om duellen, Nakor? Jeg hoppas med på at vi skal vinne kampen, men det klart at vi måste spille bra og få han å spille dårlig for at vi skal vinne det. Du var spesielt nevnt av trener Skarpen at det var du som skulle stoppe han I dag. Ja, det hyggelig det. Får gjøre så godt jeg kan da. Du fikk også frie tøyler. Ja, jeg har ikke fått vite noe annet, så da må jeg bare kjøre på. Hva styrken hans? Jeg vet ikke, har han han? Hæ? Har han han? Jeg vet ikke. Nei, jeg ganske sterk I benken, så... Skjønner du, men for å, denne kampen, I kampen, mellom dere to. Du fikk rødt I forrige kamp, Bård Egil. Du har vært inne I situasjoner tidligere, Nakor. Hva håper du få ut av matchen mot Bård Egil Tobiasen? Som jeg sa, så fokuserer vi mer på kampen mellom Rune mot Haslum. Og ja, det vel den kampen vi skal vinne. Hva fokuserer du på før kampen, Bård Egil? Jeg blir vel å stoppe han og alle de andre spillerne. Det min jobb, så da det bare klin til uansett hvem som står foran. Okay, helt til slutt, hva var det siste som ble sagt I Runa-garderoben før det gikk ut? Det sier jeg ikke her. Jeg tror ikke det så farlig, du kan sikkert nevne det. Nei, vi sa vel at vi skulle kjøre på som vanlig, vi må springe hjem og vi skal slå Haslum og sette våre lägen. Ja, det vel det som viktig. Takk skal du ha, Nako, lykke med kampen. Hvor det var det siste som ble sagt I Haslum-garderoben? Nei, bare at vi alle må bidra. Uansett hvem som på banen, så må alle bidra. Klin til uansett. Vi har fått et par skader nå, da vi avhengig av de unge som kommer og bidrar. Så, nei, det har ikke noe å si gammel du. Du med, så du god nok. Takk skal du ha. Yes. Lykke til med kampen. Og vi vil si at de ordene fra Bård Egil Tobiasen var jo greit å vite for oss med over 40 gutter. Ja, det om å gjøre å være god nok. Det handler ikke om alder, og det ingen tvil om at Haslum her har en ung lagoppstilling, eller I hvert fall en ganske ung benk, I og med at de mangler da toppskårer Magnus Høndenå og strekspiller Adam Nyfjell. I tillegg så ser vi her på skjermen at det litt feil på navnene I forhold til klubb og lag. Det altså Runars lagoppstilling vi ser, med Jurisic, Kapolar og Nakor Medina Perez som en sentral rekke fra midten, strek og playmaker. Tre viktige spillere for Runar. Målvakt Christian Jurisic, 94 landslagsspiller som har tatt skritt I år og står sin første sesong som første målvakt I Grundig-ligaen. Har vært god for det meste. Forrige kamp var han ikke så god, og da kom Mathias Risøy inn og stengte buret for Runar mot Fyllingen. Nadderud Arena. Det viktig å rette litt på Karsten der også, som sa Nadderud Hallen. Dette definitivt ikke Nadderud Hallen. Her det litt finere, gode betingelser for å drive topphåndball, og det da to av formlagene. Runar med tre seire på rad etter fire tap på rad, og Haslum som ikke har tapt I Grundig-ligaen siden 7. oktober, Ole Gustav. Ja da, det to lag som har vært I form I det siste som skal møtes. Haslum har jo et lag som er primært bestående av norske spillere, og som synes jeg har spilt ganske jevnt I ganske mange kamper, og jevnt da I prestasjoner, ikke at alle kampene har vært jevne. Runar veksler veldig, men har vært gode I de to siste kampene, hadde en veldig fin seier over Fyllingen I siste kamp, så det potensial der som vi ser om Runar holder I 60 minutter mot et Haslum-lag som har litt mer bredde. Ja, det ingen tvil om at de har litt mer bredde. Runar har jo en stall på herrelaget sitt som består av kun 14 spillere, og tre av de målvakter. I tillegg til det så har de da fått en skade på André Kristiansen, deres første valg kan man kanskje si på høyre bakspillerplass. Og det klart det noe som kan komme til å koste allerede I den kampen her med tanke på å bruke mye energi for Runar-gutta. Ja, litt av Runars taktikk I dag å spille lenge I angrep, og det prøvde man I første angrepet her uten å komme til noen sjans, og da blir det Haslum som får ballen. Ja, og da ble det også en teknisk feil på Janis Pavlovic, som brøyta angrepsfeil ifølge dommerne, Abrahamsen og Kristiansen. Meget rutinert dommerpar da, har dømt stort sett alt av internasjonale kamper og finaler for Norge.
Ja, har vært et av Norges beste, eller vært Norges beste i mange år. Har trappet litt grann ned, men holder fortsatt et veldig høyt nivå. Ja, kampen I tryggeste hender. Ser vi Patriksson, Rød og Skjønningsen I bakspillerekka til Haslum. Patriksson går enkelt forbi Janis Pavlovic, som ikke rekker å bytte. Han skal helst ikke spille så mye forsvar. I hvert fall ikke på Toreplass, sa Johan Zanotti før kampen. Ja, vi så et eksempel på hvorfor. Ja, det var ingen tvil om at det kanskje ikke hans sterkeste posisjon. Skjæremo brenner den. Nærmere å treffe gulvtørkemannen bak målet enn selve målet. Og Håvard Åsheim, da, som starter I målet til Haslum, har fått en innledning med to angrep og null mål. Patriksson, Haslums nummer 81, bytter da forsvar og angrep med Bård Egil Tobiasen. Ja. Rød. Patriksson forsøker å finne Tenfjord. Finner Tenfjord, men Tenfjord står med ryggen til. Da blir det løs dårlig passning I ankomstfasen for Runar. Og Aksel Horgen plukker den opp. God innsats der, Aksel Horgen. Der Tenfjord med. Og der Jurisic også med I målet til Runar. Nakor Medina Perez plukker opp den, setter fart. Og så det Aksel Horgen som gjør et godt returløp. Slites og slåss litt allerede. Ja. Tenfjord blir holdt ordentlig I trøya før han skal hoppe inn. Ja. Han får ingenting. Her det Horgen som tar godt tak I Perez. Ja, ser også litt tegn til temperamentet til Perez. Ikke så veldig glad I å få røff behandling med Medina Perez, så... Har et heftig temperament. Han har det, han har vært ute I litt trøbbel tidligere, men han har klart seg veldig fint denne sesongen. Han har vært stille og rolig og stort sett bidratt godt I målprotokollen. Ja, det jo, altså en ting temperament, en annen ting jo talentet til Nakor Medina Perez. Han jo en svært dyktig håndballspiller på sitt beste. Tunnel og Pavlovic på hver sin bekk. Medina Perez I midten og Svonimir Kapular på strek får ikke tak I den. Får tak I Vegard Tenfjord, som gjør en god jobb I forsvar, og får et gult kort da. Om det Kapular eller Pavlovic litt usikkert. Det ble Kapular. En av Runars største utfordringer har jo vært å stille om fra angrep til forsvarsspill, I og med at de gjerne skal bytte en til to spillere. Så har de vært veldig sårbare I det de skal snu opp og tillatt mange mål I ankomst og I kontra. Så Runars hovedoppgave jo klare å løpe opp et Haslum-lag som normalt sett skal være litt raskere. Ja, og Haslum har jo det som en av sine største styrker har hatt I en del år, dette med konteringsfasen. Rød forsøker å finne Bartholm med flyver, men han tråkker på streken. Da det utkast fra Jurisic. Ny mulighet for Runar å komme I protokollen. Vi liggende med to strekspillere, Karsten Enoksen inne på strek sammen med Kapular. Tobiasen som får et gult kort, vel fortjent. Og kanskje det sikreste veddemålet for kampen, uansett, at Bård Egil Tobiasen skulle melde seg på. Det gult kort og to minutter, så det suser det, har allerede skaffet seg ti utvisninger, tror jeg. Jo, ti utvisninger og et rødt kort på sju kamper. Og leder med det slemgutt-statistikken I norsk herrehåndball. Tunnel. Via Håvard Åsheim og I mål. Spilt mer og mer angrep for Runar I det siste. Tunnel. Ja, her han tøff med armene mot Tobiasen. Får også han da et gult kort. Og skadet mye av fjorårssesongen Andreas Tunnel. Hadde problemer med en Achilles. Mer eller mindre fra A til Å. I år han frisk og... klar til bruk. 1-1 da, etter 5,5 minutter. Det har vært muligheter, men mye tekniske feil her I starten på denne kampen. Og så det Anders Rød. Kommer fint opp der, Rød. Går opp I steget. Da får han lov å skyte fritt. Ja. Så får Tunnel lov til det samme. Ingen ute og plukker på Andreas Tunnel.
Tunnel jo en spiller som skyter mål, han fra både 9 og 10 meter. Ja, det vel ikke han man skal gi alt for mange klare skuddmuligheter fra rundt 9 meter I dette rundarlaget. Det vel først og fremst hans styrke også som håndballspiller, dette med skuddkraften. Forløpig kan vi vel si at Runar har fått denne kampen inn I et tempo som, som passer fint. Ja. Og helst ikke ha alt for høyt tempo. Nei, og det to grunner til det. Det ene jo hva de I stand til rent håndballfaglig. Det andre jo at det koster mer krefter å løpe så fort man kan mer. Her klarer de å dempe angrepstempoet til Haslum også. Får blokka ned skuddet der, Peres. Haslum beholder ballen, Skjønningsen. Det blåst for skrittfeil da, av Kristiansen, unnskyld Abrahamsen. Tunnel, der kommer Rød fram, Kapolar. Ja, klarer å holde unna Simen Skjønningsen og legger den fint over venstrearmen til Åsheim. Det blir blåst feil sperre mot Vegard Tenfjord, og så kom til det Runar, Skjermo. Ja, sikker Olof Skjermo der. Runar da, som starter kontringsspillet. Ja, Runar har tatt litt kommandoen så langt. Slurva litt, synes jeg, Haslum I første del av denne kampen. Jeg tror nok at Haslum avhengig av å holde et litt høyere tempo I det de driver med. Bruker lang tid I oppbygging av spillet, relativt treg passningsspill, altså vil nok tjene på å sette større fart på. Ja, så bommer Patriksson der på det som en brukbar skuddmulighet. Rekker heller ikke å bytte, og Tobiasen blir stående på benken. Ja, Andreas Gunnell. Ikke det beste løsningen, hvis man skal kalle den løsningen I det hele tatt. Vegard Tenfjord da, nå erstatte Adam Nyfjell på linja, fått en strekkskade Nyfjell, fikk det mot Bekkelaget I siste kamp, og ubrukelig halvt FC som håndballspiller I dag. Ja, nydelig spill av Patriksson, og inn til Rød. litt flaks der, Runa fortsatt som ikke følger med, som gjør at Anders Rød kan få den ballen. Ja, skal jo nesten ikke være mulig å få den dit. Han havner jo på feil side egentlig av forsvareren etter overgangen der, Anders Rød. Men ja, det gikk bra for Haslums del og knapper inn på etter. Runar som sagt må bruke en taktikk som sier at de skal bruke mye tid I oppbyggingen I angrepsspillet. Vi ser det, det blir mange passninger, litt stillestående før det skjer noe. Ja, innspillet fra Pavlovic til Kapolar. Det holdes veldig I linjespillerne ja. Før de får ball. Ja, det har vi sett på begge sider. Drakta til Tenfjord var mer rosa enn rød. Så langt ble den strukket her I et angrep for noen minutter siden. Samme med Kapolar der. Vilde har fot og får det også. Peres uenig med dommerne, men det hjelper ikke da. Tobiasen vil, oi, får et slag I ansiktet, og den får nok Tunnel ta seg en tur på benken for, den der. Bli med opp I ankomstspillet, da blir Egil Tobiasen før han bytter, og den har ikke noe å si på. Nei, det var rimelig klart. Det solid smekk han får over neserota der, Tobiasen. Har jo en fortid som en veldig habil angrepsspiller også da, Bård Egil, og var en periode I Sandefjord som han spilte tidligere, hvor han I utgangspunktet ikke spilte forsvar, men spilte angrep I stedet, så det klart han har kapasitet der også. Her Skjønningsen og Vegard Tenfjord. Bra overtalsspill av Haslum. Det jo den posisjonen man gjerne vil komme til når man spiller I overtal. Sentralt fra 6 meter. Ja, lykkes godt med det da, og to gamle lagkammerater I duell, Vegard Tenfjord mot Kristian Jurisic. Jurisic sto jo I Haslum for ja, en sesong siden. Forrige sesong var han annen målvakt I Øyestad Arendal. I år han første målvakt I Runar. Peres går igjennom, treffer stolpen. Ut til innkast for Åsheim og Haslum. Det
også en interessant duell I og for seg mellom målvaktene her. Åsheim og Jurisic var jo sammen I UVM eller junior-VM I Brasil I sommer. 294-modeller, begge to. Og potensielt da, noen av de som skal drive målvaktsplassen videre for det norske herrelandslaget fremover de nærmeste årene. En av de viktigste jobbene som finnes I norsk håndball å få fram gode målvakter. Ja, det vet jeg at det jobbes med. Det en ny teknisk feil på Haslum, altså. Det har vært en litt rotete forestilling de første 11 minuttene, synes jeg, fra begge lag. Men det passer nok kanskje Runar best, som du sier, da, å få dratt ned tempo litt, og det ikke blir for mye mål her I starten. Selv om de kapable til å score en del, Runar, så det viktig for de å holde Haslum lavt I målprotokollen så lenge som mulig. Pleier ofte å røyne på litt utover I kampen når de blir slitne, og byttene ikke sitter som de skal. Peres fra 10 meter over Åsheim. Ser vi potensialet til Peres. Han gjerne en spiller som kan dra ned tempo, men når det først skjer noe så smeller det, og han skyter godt fra mange posisjoner. Han flink til å vri skudd. Han en veldig klok spiller Medina Peres når ting flyter. Kan noen ganger la temperamentet ta overhånd, men gjorde ikke det der. Der var det kraft og eksplosjon og en god avslutning. Patriksson kaster bort og Runar løper. Skjermo kommer I full fart og tramper da. Alene med målvakt Åsheim. Det vel ikke akkurat den beste utnyttelsen. Skjønningsen får den under Christian Jurisic I Runar-målet. Da blir det en ordentlig overtalsperiode likevel da fra Haslunds side. Ja. Små marginer der. Der kunne Runar ha gjort det til en svært dårlig overtalsperiode for Haslund. I stedet så ender det med teknisk feil og mål imot. Så det fortsatt helt jevnt. 5-5. Runar fullt lag igjen. Tunnel inne. I dette juggespillet som det kalles da. Og igjen Medina Peres fra ganske langt hold. Åsheim misfornøyd. Peres nok godt fornøyd. Mord Egil Tobiasen vil prøve seg han også. Ja, misfornøyd at Peres fikk lov å skyte forbi den akkurat, og så skal han ta igjen, og det var ikke noe spesielt godt valg. Nei, Jurisic sto trygt og godt, så ut som han hadde en tanke om hvor det skuddet skulle komme. Pavlovic det på, Bartol litt på etterskudd. Fått hjelp til å komme opp der, Pavlovic. Det seg selv. En av 7 meter, og det går an å skjønne det. Det hadde ikke vært helt umulig. Det kommer an på hvor mange skritt kanskje dommerne vurderte at det var I forkant, men frikast ble det. Igjen, juggespill, plassskift mellom venstrebekken og midtbekken. Så en ny satsing. Og da det igjen mye riving I trøya på kapillaren. Det nok smart av Runar å satse litt der borte med linjespillet på Skjønningsen. Ja. Ung kar, ikke så erfaren med så mange tøffe nærkamper med linje. Nei, og kanskje noe mindre fysikk også enn en resten av forsvaret til Haslum. Ja, tunnel. Får et frikast. Får også et slag I hodet på veien, men det går over. Kan man si også at Haslum starter med Aksel Horgen på høyre kant, Sebastian Barthold på venstre kant. Da har vi vel vært innom alle posisjonene. Kapolar, lekker passning. Og en lekker avslutning, nesten. Tobiasen Kapolar får ikke angrepsfeilen han vil der, Kapolar. Blir frikast til Tobiasen. Ja, vi vil gjerne prøve seg Tobiasen og få muligheten I ankomst. Så som du sier, det en habil angrepsspiller også. Det mange titler med Sandefjord. Så absolutt tar Tom Erik Skarpsen en time-up. Jeg tror nok at han litt misfornøyd med tingenes tilstand. Suge så lenge på ballen I kontrafasen og så når vi får muligheten så må vi ta vi har I gang litt mer kollektivt spill litt
mer intensitet nå. Det går liksom alt for rolig. Så bare med den truen her, ikke trengt. Så det første lag opp nå, har overtaket. Altså, jeg går springer direkte ut. Kom igjen nå! Kom igjen, gutter! Vil vel gjerne ha litt av det samme som vi ser da, Sindre. Ja. De to gutta ned på benken der, Skarpsen og Mamelund. De vil gjerne ha litt mer fart i både kontringsspillet og tempo I andre spillet. Og det tror jeg en god observasjon. Det Haslum som vil tjene på skruvekampen I tempo. Ja, og det som de sier også, det spesielt da Bror Mamelund Håvard, I forhold til dette med intensitet, mangler litt på kampgeisten og trøkket. Vi ser om det kan hjelpe med denne lille samtalen som treneren har hatt med spillerne sine. Holder litt mindre I ballen, mer kollektivt spill over tid og mer intensitet ble etterlyst. Vi ser hva de får til. Patriksson, Skjønningsen, via blokka og til hjørnekast. Det selvfølgelig også sånn at disse to lagene var I kampaktivitet på søndag for en dags hvile før det kamp igjen, og det kan jo også prege kampen litt at det finnes noen slitne bein ut på her. Ja, det krever å spille tette seriekamper, I hvert fall så tett som det. Men de jo også godt trent, de fleste av de gutta her, så får håpe de tåler det. De bør det. Absolutt. Det to viktige poeng det står om også da I jakten på serieleder Øystad Arendal. Fortsetter å lete litt etter løsningene, Haslum. Benfjord får ikke tak I innspillet fra Patriksson. Lina Perez finner Pavlovic. Setter trykk etter I andre bølgen. Og så jo Håvard også her med en fin redning. Godt nede I sitt høyre hjørne der Åsheim. Det langt hold da, så man kan jo argumentere for at det skulle bare mangle, men han skyter godt Perez, han har jo truffet I starten. Så det jo også sånn at den tiden den ballen bruker fra 9 eller 10 meter, det ikke så stor forskjell på det. Nei. Så reaksjonstiden blir uansett ikke lang for en målvakt. Nei, det I hvert fall ikke når vi får skyte så fritt og med maks kraft, så kommer ballen veldig fort. Velger samme hjørne Perez. Åsheim med ny redning, og så blir Perez liggende da. Dette kan være kritisk for Runar. Ser ut som det var en overtråkk på Perez. Ja, kritisk og kritisk. De har jo en meget talentfull Sindre Aho på benken også, Runar. En av sine egne gutter. Klart. Ja, bryr om litt på høyre foten der I den lander. Der ja. Den, kjenner han nok, men det så ikke ut som det skal være av de verste. Neida, han fortsetter. Men Åsheim da med to fine redninger I rad, eller på rad, fra Medina Perez. Edvard Sandvik inn, nummer 18. Ung, ja, 21 år. Egen avl, som det heter. Her I Haslum. Så vært en del av juniorlandslag for Norge. Ja, flott avslutning av Simen Skjønningsen. Og en ny utvisning på Andreas Tunnel. Det passer dårlig for Runar. Han får seg en skikkelig karamell der Skjønningsen I det han har avlevert skuddet. Ja. Hva som skjer der I etterkant, får vi se her på reprisen. Ja, det en god, liten, god stund etter at skuddet har gått, så kommer en trøkk der på Simon Skjønningsen. Nei, unødvendig den siste dytten der. Det selvfølgelig også forbundet med litt fare. Ja, bytte på spillere som I lufta og litt ute av balanse kan av og til føre til litt dårlige landinger. Det gikk bra med Simon Skjønningsen der, heldigvis for Haslum. En ny utvisningsperiode da for Runar, som vi må håndtere. Pavlovic, god fint utover.
Barthold, unnskyld. August Basgaard har kommet inn på venstre ving. Sammen med Håvard Johansen gjør han en god jobb. Og så får Pavlovic også en to minutter der I returløpet. Ja, etter min mening en ganske klar utvisning det også. Tullet gjort, fordi at ja, det man har med en utvisning, og får egentlig ikke gjort så mye fornuftig med den taklingen bakfra. Nei, det unødvendig å I det hele tatt røre Anders Rød I den situasjonen der. Ikke veldig stygg, men det blir nesten alltid to minutter på den typen ting, og det bør man vite nå. Så gjør Basgaard en god jobb, får god vinkel. Henger lenge. Han har god spenst. Ja, og godt overtalsspill, da. Litt lettere selvfølgelig med 6 mot 4. Så ut som Juricic hadde en tanke om hvor han trodde Basgaard skulle sette den. Kjenner hverandre godt, disse to, både fra klubb tidligere og landslag I senere tid. Men treffer ikke ballen, da. Det 7-6 til Haslum. 18-30 spilt, litt drøyt, og Runar I trøbbel. Ao har kommet inn, nummer 11. Antageligvis Perez. Litt tid som går I det frikastet. Ønsker bare å bruke 10 runder. Kommer armen opp. Oi, oi, oi. Får Anders Rød en utvisning også. Treffer Medina Perez litt opp I halsen ansiktet. I hvert fall så det slik ut. Det litt sånn også nå da, at I de situasjonene så kan det selvfølgelig være en arm I ansiktet, men så spørsmålet om det gjorde så vondt som det ja. Bildene tilsier. Ja, når man ser det I repetisjon, så kan det se ut som Medina Perez rutinert, la oss kalle det. Og viser dommerne godt hvor han blir truffet. Så gjør Simon Skjønningsen en god forsvarsjobb, står imot Perez. Runar har en spiller mer på banen der. Ja, da vi, om ikke fulltallig, så jevntallig. Og møter Tenfjord og August Pedersen. Linus Andersson har kommet inn, skyter en via gulvet og høyt over mål. Hvis jeg sa Linus Andersson, så det selvfølgelig Linus Nilsson. På en liten shoppingrunde Johan Zanotti I Sverige og hentet av Linus Nilsson Olof Skjæremo selv om han kom fra norske Haugaland før denne sesongen og så Kasper Rademacher som nå står I venstrekant han fylte opp stallen så vidt der og så det Peres da velger motsatt hjørne Ja, det der han så veldig god til. Kommer I ganske rolig tempo, og så går han rett opp I været, og så han flink til å få av gårde godt plasserte og harde skudd. Ja, og den litt sånn avslappet stilen som gjør at man kanskje slipper seg ned et lite hakk I forsvar, og så eksploderer han bare med Dina Perez. Da det plutselig Haslum som I undertall I 30 sekunder. Skjønningsen, Patriksson, Edvard Sandvik bommer på Juricic. Herman Jekstad. Full fart og sikker I avslutningen mot Håvard Åsheim. Godt forsvar, målvaktspill og kontringsspill av Runar der. Har hatt et par gode minutter da, Runar, etter at Haslum tok kommandoen og at I tillegg hadde to spillere mer på banen, så har Runar hatt ikke to heldige minutter, men to gode minutter. To gode minutter. Og Runar ledelse plutselig da. Snur fort. Patriksson. Kommer nesten igjennom. Får kun et frikast av dommerne. Nilsson og Jekstad pakker sammen akkurat nok. Går seg på utsiden der Jekstad også. Da skal det vel strengt tatt kanskje ikke være med frikast heller I en sånn situasjon. Se på den fra Simen Skjønningsen. Det strålende. Det et bra reportasje. Skjønningsen på vei til å etablere seg som en av
central spiller I grunnligaen. Ja, så absolutt. Sin unge alder til tross har stor spillforståelse, stor kapasitet. Der det Runar da, som kommer etter I ankomsten og Medina Perez finner Kapolar fint inn på linja og setter den under Håvard Åsheim. Så det Sandvik, Skjønningsen og Patriksson. Samme spille som Runar med dette plassskiftet. Velger en annen løsning over til Skjønningsen igjen. Der sitter Jurisic. God redning. Nydelig overtals. Unnskyld, ankomstspill av Runar. Så bra. Kasper Rademacher også sikker fra venstreving. Det bra gjort av Perez som slår den ballen knallhardt ut og som gjør at det blir en brukbar vinkel ute på kanten der. Ja, knallhardt og tidlig ut til vingen som gjør at det blir god plass for Kasper Rademacher. Kommer Nikolai Strikland inn på høyrevingen for Haslum. Løper overgangen der. Sandvik. Ja, igjen Jurisic. Virkelig fått opp dampen på redningene nå, Jurisic. Leser det skuddet ganske enkelt da. Ja. Og får Kapolar en solid dytt I ryggen og en 7 meter. Godt ankomstspill igjen av Runar. Må si det. Pavlovic denne gangen. Stor fart. Sandvik klarer ikke å hindre det innspillet fra å komme fram. Så får vi duellen Medina Perez mot Håvard Åsheim. Den vinner Håvard Åsheim. Strålende målvaktspill her. Står, holder høyde og leser den flippen lett. Den har nok Åsheim sett på video. Det den siste 7-meteren Perez skjøt I forrige kamp mot Fyllingen. Ja, det var et forsøk på å rulle. Kan lønne seg å være forberedt da, også som håndballmålvakt, kanskje spesielt som håndballmålvakt. Det mange spillere som har sine favorittvalg I skytinga, det greit å vite om de. Han går utspiller fra Patriksson via eller I foten til Rademacher og likast da, til Haslum. Lennoksen, også en ung gutt, 98-modell, og svært lovende spiller for Runar og for Norge. Treffer Simon Skjønningsen litt rann I ansiktet, litt noe tilsiktet. Vi ser jo flere og flere av de situasjonene I håndballen, hvor spilleren som får et eller annet I ansiktet, kaster seg litt bakover, og det veldig vanskelig for dommeren å vite om det der en treff eller ikke. Så vi også akkurat på skjermen at det Grundigliga også til lørdag. Da det Elverum mot Øyestad Arendal I Terningen Arena. Den skal vi også sende selvfølgelig og holde følge med toppen I norsk håndball. I en redning fra Jurisic da, på denne kampen, som var den viktigste for øyeblikket. Runar roer ned. Tror nok Runar veldig godt fornøyd med utviklingen I kampen. Har den I et tempo som passer og fører I tillegg med 2 mål. Ja, ingen grunn til å være misfornøyd for Runar. Heller ikke sluppet inn mer enn 8 mål mot Haslum. Her gjør de en slett innsats. Så det Patriksson som får godkjent den. Endelig en kontering da, for Haslum. Har ikke vært mange av de. Runar har klart å demme opp godt, og så blir Patriksson finta opp på tribunen nesten. Må løpe hjem, stå I forsvar, og blir finta rett ut I pølsebua. Ja, Janis Pallius har en veldig god finte den veien. Enten en overslag eller en stegutsetning utover. Og Patriksson gikk I hvert fall på, så det sang. Anders Rød inn igjen. Ikke så toneangivende som han pleier å være Anders Rød for Haslum I første minuten han spilte. Skjønningsen med en tidlig avslutning. Bommer. Linus Nilsson
Anders gjør en god blokk I forsvar. Kontering, Strikland. Han sikker. Unge Nikolai Strikland. Ja, der hadde Runar igjen en mulighet til å skape en liten luke. Så Lille Strikland litt for ivrig og skyter den I blokka. Så også tydelig en av Runars svakheter. Peres blir bare stående han og løper ikke hjem I det hele tatt. Han skal spare krefter til angrep. Men hadde jeg vært målvakt og reddet det skuddet, og en annen rød hadde fått lov å plukke opp det I vinneren, mens lagkameraten min stod på motsatt side, så hadde det antageligvis blitt høylytt I hallen. Så har litt å jobbe med der, Runar. Pavlovic direkte der, rett på, og knaller ned I lange hjørnet til Åsheim. Godt skudd av Pavlovic. Ja, det var en suser. Spilte jo I Sandefjord håndball I fjor, Pavlovic, og trente litt ekstra med Runar på klubbtreningen der for å få litt ekstra motstand og litt flere håndballtreninger, og gjorde så godt ifra seg da, at han... fikk tilbud om kontrakt før denne sesongen, og nå han da blitt Runar-spiller. Det nok et godt valg for begge parter. Det har vært en sentral spiller for Runar hele sesongen. Ja, det må man si, og kan jo også spille bra både på høyre kant og høyre bek I angrep. Ikke særlig til forsvarsspiller annet enn på kanten, men har mange kvaliteter I angrepsspiller Janis Pavlovic. Patriksson, Sandvik, Pedersen, Anders Rød, sin karakteristiske kringle, men Jurisic tar den lekkende lett. Det var nære på en for Pavlovic, kun et frikast. Dommernes vurdering at han tar et skritt for mye da. 1, 2, 3, det tror jeg de har rett I. Ja, på håret, men I hvert fall så får de beholde ballen. Runar gjør sitt forsvars-angrepsbytte. Enoksen på benken, Jekstad inn. Jonas Nilsson I midten. Rune Peres der. Ja, forsøk på backhand til Rademacher, men Strikland oppfatter det. Sandvik. Tobiasen forsøker seg nok en gang I ankomstfasen. Vil gjerne... bidra fremover også, Bård Egil. Sånn inn igjen. Jeg synes kanskje de ikke helt har fått til det de snakket om I timeouten. Det ikke voldsomt mye mer intensitet. Det ikke voldsomt mye mer flyt I det kollektive spillet. Her det bra, men der Jurisic igjen strålende I forsvar. Det gir Runar noen sekunder det. Litt treg timeout der, men like fullt Runar har 5 sekunder på å score det siste målet I første omgang. Ja, Runar 5 sekunder jo allerede høyt opp I banen. Der de skal starte etter timeouten. Vi får høre hva Johan Zanotti har planlagt for sine hvitkledde. You go this way, you go this way, Giannis comes here, okay? This way, Linus, titta på Giannis där. 5 sekunder! Ja, det var I hvert fall en klar plan. This way, that way, og titta på Giannis. Da får vi se om Giannis lykkes da, om han får ballen. Og Runar kommer så langt. Bare 5 sekunder igjen, og ikke all verdens tid å gjøre det på for Runar. Ja, Medina Peres vil ha Enoksen inn på strek. Ikke la han til å ta det frikastet. Eller, ja, I gangsettingen. Der. Ja,
kommer til en sjanse, men det var nok ikke helt etter tegneblokka, eller servietten, eller hva det var for noe, til Johan Zanotti, men ja, ligger også godt innenfor der, så det en klar tramp det. 10-12 til Runar etter 30 minutter. Runar har fått kampen inn I sitt spor. Får vi se om den fortsetter I det sporet når vi kommer tilbake om et øyeblikk.
Velkommen tilbake til Nadderud Arena, der altså Runar leder med 2 mål 12-10 over Haslum. Og hvorfor leder Runar, Ole Gustav? Fordi de har fått denne kampen inn I sitt tempo. Haslum har slakket veldig av på gassen. Det går ganske tregt for begge lag, og det passer Runar best. Runar fysisk kanskje litt mer robuste når de får lov å stå forsvar, stå angrep. Haslum mer løpsterke, og I og med at det går så sent som det gjør, så henger Runar godt med og fører den kampen fortjent med 2 mål. Mannen I kassa, Jurisic, har også gjort noen viktige redninger mot slutten av omgangen, som også har gjort sitt til at Runar leder, men Haslum må nok skru opp tempo litt, skal de vinne kampen. Her et litt heldig innspill til Anders Rød, men sliter litt med å komme til de gode sjansene, Haslum. Det slik at fordi de spilte på søndag, at man på en måte bruker så lite krefter som mulig I starten av kampen for å spare til annen, eller? Nei, det tror jeg ikke. Jeg tror nok at poenget her å prøve å få mer tempo. Skarpsson sier jo ganske tidlig en timeout at tempoet blir høyere. Allikevel så har ikke gutta helt respondert. Det kan selvfølgelig være at man litt sliten etter seriekamp på søndag, men jeg tror det bare en liten del av forklaringen. Fordi gutta bør være godt nok trent og tåle 2 kamper på 3 dager. Han vil så banke inn mål der. Perez, vi snakket mye om duellen mellom Perez og Tobiasen, spesielt da når Perez var angrepet og Tobiasen skulle forsvare, men jeg må jo si at hvis det en mann som imponerer ut på her, så det Perez. Ja, da, han leder nok den duellen forløpig, men altså, det kun 12 mål i baklengs for Haslum, og det ikke noe krise. Det jo fremover på banen at Haslum må levere bedre, og jeg ganske sikker på at det har vært en diskusjon om det I pausen, om ikke man skal skru opp tempo. En ting som det litt annerledes I den kampen at det mye utvisning I forslag mot ansiktet. Men synes du at håndballspillere, har de forandret seg siden din tid, Ole Gustav? Det var så mye tøffere på min tid. Det er mange situasjoner hvor det en arm I nærheten av ansiktet, naturlig nok. Ballen her oppe, og jeg synes det litt for mange tilfeller hvor spilleren hiver seg ned og får veldig vondt for småting. Samtidig så det ikke noe godt med en finger I øyet med klister på, så, og det vanskelig å vurdere for dommerne hva som alvorlig og ikke. Men jeg liker ikke at spillerne overspiller uten at jeg skal si at noen har gjort det til nå. Vi ser veldig mange situasjoner hvor spillere hiver seg ned og kaster seg tilbake. Ok, men annen gang nå. Runar liker lav tempo. Det har sikkert vært tema I Harsjongarderoben om at du skal opp med tempo. Hva skjer nå, tror du? Jeg tror Haslum må starte å øke tempo I begge ender av banen, både I forsvarsspill og angrepsspill, og da blir det gjerne kontringsspill også. Og så vil nok Runar fortsette å spille fornuftig, dra ned tempo og bruke tid. Og hvis man får lov til det, så tror jeg Runar har en god sjanse til å vinne. Spilleren på alt som vei inn til annen omgang. 12-10 til Runar over Haslum. Vi snart tilbake med de siste 30 minuttene.
Velkommen tilbake til Nadderud Arena, Haslum og Stabæk håndballklubbs nye storstue. Flott ny hall med kontorlokaler, treningssenter og alt som skal til. Ingen tvil om at det en solid oppgradering fra Nadderudhallen som ligger rett over veien her. I hvert fall med tanke på kvaliteten for publikum og håndballspillere. Spørsmålet det en god nok hall til å spille cupfinale I, Ole Gustav? Det forteller vel litt at Oslo-regionen mangler haller, for det klart at denne hallen burde egentlig være for liten til å huse cupfinalene. Det en flott arena, men jeg synes jo at en cupfinale bør gå I en hall som tar flere tilskure. Men det ikke flust av de I denne regionen. Det jo snakk om det kanskje skal skje noe I Telenor Arena, men forløpig så vel kanskje dette det beste alternativet hvis, hvis kampen skal ligge I denne regionen. Ja, og hvis man skal veie kostnadene også opp imot hva man får igjen, så det klart Oslo Spektrum en dyr hall å være I, selv om det plass til flere mennesker. Det hadde vært en ønskedrøm, det å kunne ha 6-8000 hver kamp uten at man går I minus, også for Norges håndballforbund. Haslum derimot, de starter andreomgangen litt på samme måte som første. Litt langsomt angrepsspill og en teknisk feil på slutten. Det kan holde hardt hvis de skal fortsette andreomgangen på denne måten. Og som de også for så vidt holdt på en del I første omgang, var ikke Haslum på sitt beste. Ikke det Haslum vi så blant annet I en knallsterk seier mot Elverum for cirka en måned siden. Pavlovic for Runar. Ja, klarer å unngå en teknisk feil. Runar med to strekspillere. Så blir Kapolar avblåst for angrepsfeil. Bruker venstrearmen sin da, til å dytte forsvarsspilleren unna. Da setter Patriksson stor fart og får da en kontering slash ankomst på Runars høyre side I forsvar. Det vel en start som Haslums trener Tom Erik Skarpsmo ønsker seg. En, et Haslum-lag som løper etter å få noen kontringsmuligheter. Ja, det en billig vei til mål det hvis man lykkes med det. Godt forsvarsspill og kontringsspill. Haslum velger da å stå med det samme mannskapet begge veier. Det gjør jo at også man bedre rustet til å få til kontringsspillet. Patriksson blir stående I forsvar. Ja, dropper det lange bytte Haslum da. Patriksson klarer å stå imot Pavlovic denne gangen. Nølende start I Runar-angrepet. Skjønningsen mot Tynel. Det har jo allerede vært landskamper her I arenaen. Og både for junior og senior herrer. Det ble spilt Golden League her for en liten stund siden, og da Norge møtte Danmark, Frankrike og Island. Her det Medina Perez som banker den ned til venstre for Håvard Åsheim. Må kunne si at det var noe annet nivå da det var Golden League her for herrer. Ja, det skulle bare mangle da, når tre av verdens beste nasjoner kommer på besøk til Norge, så det naturlig nok veldig, veldig høyt nivå. Bra skudd av Anders Rød. Runar, som sagt, har jo hatt lyst til å dra ned tempo I kampen, men de kan ikke dra ned tempo så mye som de gjør nå I sitt angrepsspill, for dette går fryktelig tregt. Haslum har hengt veldig godt med I sitt forsvarsspill fra start. Ja, de må kunne klare å skifte tempo litt, Runar. Skal de få noen muligheter I det hele tatt? Å stå mann-mann og slåss hele veien, det blir vanskelig. Simon Skjønningsen gjør igjen en god jobb da, mot Tynel. Stått imot han et par tre ganger. Får 7 meter imot. Ja, Haslum skjønner ingenting. Han var også skjønning, så et levende spørsmålstegn I hvert fall. Skjønningsen blir stående med ballen da, men gjør det ganske langt inn I feltet. Ja, jeg var litt overrasket selv over akkurat den beslutningen. Gjekstad på straffe. Sikker. Han jo knallsterk på 7 meter I fjorårssesongen, Herman Gjekstad. Kom inn fra benken og satte stort sett alt som var den siste halvdelen av sesongen. Bra det, guttungen. Ja, det en god 7 meter også. Opp I krysset, ned med armen og ut utenfor Håvard Åsheims rekkevidde. Medina Perez kommer på det som Samotti kaller for koreanska lyft.
Nå det motsatt. Beck går opp og låser ned playmakeren til motstanderen. Det koreanske lyft. Det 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 kalles I Sanotti-verden. Strålende Anders Rød igjen altså. Det bra spill også av Harslund. Setter fart på der, og så kommer det skuddet kjapt og knallhardt fra Anders Rød. Ja. Ingen mulighet for Jurisic I mål. Får de heller ikke noe frikast der unna. Ny kontering for Harslund. Kunnel. Får 7 meter imot. Igjen det noen som lurer på hvorfor det. Ja, den ikke så godt å forstå hvorfor det blir 7 meter, for den... Skjer godt på utsida av 6 meter. Ja, han var ikke voldsomt stygg eller prøver å... Det Patriksson som kommer I stor fart da, og havner litt I rotasjon. Så tar Jurisic den fra Skjønningsen. Godt målvaktspill av Christian Jurisic. Eller dårlig 7 meter av Skjønningsen. Ja, det alltid en kombinasjon ofte det. 7 meter... Skal man jo sette I mål. 8 av 10 ganger, tenker jeg, Sindre, så bruker kanskje som målvakt tenke litt annerledes. Ja, han bør jo ta en 3-4 av 10 I hvert fall. Men der var det I hvert fall en 7 meter og en bom på Simen Skjønningsen. Så det en utvisning på Vegard Tenfu for å holde trøya til Kapolar. Jeg vil for så vidt antageligvis ikke uenig I det, men når man ser hva de har tillatt av holding I trøya så langt I kampen, så synes jeg kanskje ikke det var det verste. Det kunne nok kommet noen reaksjoner litt, litt tidligere. Det blir mye rom da, for Kapolar I dette Haslum-forsvaret. Ja. Ja, Strikland leser den. Blir avblåst for Tramp. Ja. Svagt angrepsspill av Runar. Ja. Høys burde være smart helt I starten. Her en smartere. Treffer Ekstad som treffer Åsheim med trikken. Så kontrer da Harslum I undertall. I undertall kontrer Harslum og får uttelling. Joakim Patriksson. Selv om Jekstad ikke rekker tilbake etter å ha brent det skuddet, så det jo fortsatt 5-5. Det bør være mulig å stå imot bedre enn det Runar gjorde der. Nytt overtalsspill. Denne gangen det Pavlovic som finner Kapolar. Hjelper med et par passninger. Litt grann fart på et par passninger, så blir det et bra rom for Kapolar. Ja, det kanskje litt utfordringen med Medina Perez I laget, at han tar en del plass, og at han velger ofte og veldig... mye. Det han som skal stå for det. Han ganske god til å velge også, men han bruker mye tid med ball, og det gjør gjerne at tempo I runderangrepene faller. Ja. Skjønnelsen rød. Via Jurisic og I mål. Et nytt godt skudd av Anders Rød. I hvert fall godt nok. Absolutt. Jurisic ser litt oppgitt ut med armen der. Sitter jo I hjørnet, men... Klarer ikke å holde ballen utenfor mållinja. Perez. Velger riktig da, Perez. Bruker tid med ball. Går opp, ser seg om og finner ut at her den beste sjansen. Den min. Ja, det var den også. Godt skudd også. Ned over høyre foten til Åsheim. Og det Tenfjord inn igjen da. Klarte seg bra I undertallet Harslund denne gangen også. Det godt gjort av Patriksson. Du gjør alt alene der, svensken. Mer eller mindre. Og vi like langt da, her I starten av andre 8 minutter spilt. 16-16 står det på tavla. Og begge lag igjen fulltallig. Kjøkker Perez og finner Kapolar, lykkes ikke. Igjen kontering fra Harslum. Redning fra Jurisic mot Sebastian Barthold. Ja, kommer fint fram der, Jurisic. Ja, god redning, men igjen, jeg synes vi aner tegn til litt høyere tempo, I hvert fall I konteringsspillet til Harslum. Setter litt mer fart etter. Han får en del luker spesielt, da, som du nevnte, Ole Gustav, på den høyre siden I forsvaret til Runar. Gjør fort det. Se om Runar evner å sette farta litt I sitt angrepsspill.
nydelig innspill og nydelig lobb av Sonimir Kapolar. Etter et dårlig innspill fra Perez var dette godt. Kapolar en spiller som blir mer og mer sentral I runderangrepet. Bra forsvarsspill der også. Ja, følsom kontringsball fra Perez, og så setter Jeksa den I oversiden av tverleggeren og opp på tribunen. Fin arm på Jekstad der. Jekstad. Ja, så litt av utfordringen med å få opp svingbeinet så du kan styre litt lenger. Det ofte litt av utfordringen til ganske mange herrekantspillere som begynner å få bedre spenst. Man lar begge beina henge rett ned, og så starter rotasjon, og så man skyter tidlig. Skyter tidlig, skyter I tverlegger, og får ikke utnyttet den kontringen der under. August Basgaard kommer inn på venstre vingen for Sebastian Barthold I Haslum-angrepet. Barthold som nylig skrev en ny og forlenget, jeg vet ikke om den forbedret, men I hvert fall en ny toårskontrakt her I Haslum. Jeg ser Patriksson igjen, har fått opp dampen litt Joakim Patriksson for Haslum. Vil ha skritt av da, Kapolar, men hender ikke det faktum at han blir fintet fullstendig bort. Så det Perez I blokka. Åsheim til Basgaard Pedersen og I mål. Over venstre armen til Jurisic. Ja, har Haslum fått noen kontringsmål og også tatt ledelsen I kampen. Ja, det hjelper med de kontringsmålene. Det betyr jo også som regel at man har gjort noe bra I forsvar. Og dermed så får man litt dobbelt betalt da. Barthold står inne I midtforsvaret. Ikke helt vanlig posisjon for Sebastian Barthold, så vidt jeg vet, men det kan hende de har øvd på noe. Det vanligvis kantspiller. Her Pavlovic god. De stående litt mann-mann der I forsvaret sitt, Haslum, og ikke så mye kollektivt. Det utnytter Pavlovic strålende. For Anders Ruen Symøte bryter nok en gang igjennom på den siden I forsvaret til Runar, som ikke rekker å organisere seg. Det har levert mye bedre offensiv spill da Haslum I starten av denne omgangen. Det laget 8 mål allerede på 11 minutter. Ja, og har da muligheten til den 9. August Basgaard Pedersen mot Christian Jurisic. Og den fin. Sikker, ned med armen også han og opp I krysset. Han på vei, Jurisic, men rekker ikke fram til den ballen. Det tikker fram, for godt plassert da, for langt ut. Linje I krysset mellom tunnel og Kapolar. Medina Perez inn I midten for å satse og velge. Velger å skyte. Der har Trond Kjemsland kommet inn I målet og satt godt I det hjørnet. Ja, Perez startet jo ned til høyre for Åsheim, og så fortsatte han ned til venstre. Nå ble han plukket der nede, så får vi se om han velger noe nytt neste gang. Bastian Barthold blir stående som 3 ja, gjør det. I Haslum forsvaret. Rask I beina, men ikke like fysisk sterk. Kjemsland med en ny god redning på skuddet fra tunnel. Så kontering, Strikland, Barthold og I mål. Og Nadru Arena våkner til liv. Publikum fryder seg. Sebastian Barthold fornøyd. Jurisic mindre fornøyd. Ja, Haslum gjør da sitt 5. kontringsmål I løpet av de første 12 minuttene I andre gangen. Ja, og tunnel går og setter seg. Og innkommer Linus Nilsson. Sånn at de har tatt fram timeout-skiltet. Ser ikke ut som har tenkt å bruke det riktig ennå. Nei, vi kan prøve å gjøre noen endringer med bytte først, så får vi se. Medina Perez, Herman Jekstad. Ja, det en nydelig skudd. Det godt skudd over Trond Kjemsland. Fin lob der. Og Skjønningsen, sterk I duellen med Enoksen.
mye mer direkte Haslund nå. Går tøft på, tøff I duellspillet. Runa blir for passive. Ja, fått opp den intensiteten de etterlyste litt I timeouten I første omgang. Endelig. Da blir det også et målvaktsbytte for Runar uten Jurisic og inn med Mathias Risøy som var veldig, veldig god for Runar mot fyllingen I søndag, eller på søndag. Han var det. Stengte buret der I en god periode. Ja, det var en sterk bidragsyter da, til at de slo fyllingen, regelrett knuste fyllingen egentlig. Vant bare med 6 til slutt, men ledet stort utover I andre omgang. Nilsson, Perez. Så bommer Pavlovic med den. Innspillet går ikke fram. Kontringsballen går heller ikke fram for Haslum. Får en liten kakk der da, Barthold. Får ikke tak I ballen. Runar kommer på en sjelden kontring da. Ja, godt gjort å få tak I den fra Ekstad. Ble litt flat I utspillet der, Perez. Sånn som ballen sklei litt grann. Den ble litt fuktig I kontringen der, og da det nesten som å kaste ball på vått gress. Pavlovic prøver seg utover, lykkes også utover og skårer mot Haslum og Trond Kjemsland. Det selvfølgelig ikke tilfeldig at Runar satser en del på å sette Pavlovic en mot en situasjoner mot Patriksson. Vet jo at det en spiller som ikke så god I forsvar da, som en del av sine medspillere, og Runa ønsker å utnytte det og lage rom der borte rundt ham. Ja, det en god taktikk det, og også godt utnyttet da, av spilleren Pavlovic. Mathias Risøy åpner med en god redning, sitter nede på det underarmskuddet fra Skjønningsen. Ungdomlig overmått der fra Skjønningsen, som har et veldig bra repertoar. Ja. Det det ingen tvil om. Kan skyte fra nesten alle mulige vinkler, Sine Skjønningsen, og også skyte bra. Mye variasjon og varianter I skytningen sin, men der blir han lest av Risøy. Pavlovic igjen. Medina Perez og Trond Kjemsland gjør en god redning. Skjønningsen igjen, utover mot Kapolar, ut til Strikland, og det en god avslutning også fra Nikolaj Strikland. Ja, veldig bra aksjon av Skjønningsen først der, som setter fart og får den ballen I fart fremover. Bra finte, og så han også flink til å lese da, hvordan han skal gjøre ballen etterpå. Han har skapt mye nå med bra bevegelse. Ja, og Tveter Strikland tar også godt vare på hjelpen han får, og øker til 22-20 for Haslum. Pavlovic, Perez. Blir han liggende, Perez. Og så det kontering. Og Risøy tar den fra Barthold. Det en ny god kontering fra Haslum, men ikke noen uttelling. Bra redning fra Risøy. Perez han får seg en kakkan I det han skal avslutte. Ja. Slag I siden av hodet viser han da, til fysioterapeut eller lignende. Der, akkurat I det han setter finta. Jeg vet ikke hvor mye Barthold borti, men det kan jo skrape litt, selv om det ikke en ren treff. Så det sånn at med fingre og hender med mye klister på, så gjør det vondt når den kommer I nærheten av øyet. Ja. Det må være noe Haslum, unnskyld, Runar må kanskje forsøke å utnytte litt grann da. Barthold I midtforsvaret. Jeg har ikke sett han mye der. Nå spiller han høyre bekk I forsvar. Det jo en del unggutter på benken til Haslum også. Og når Søndenå og Nyfjell ute av ligningen, så må de fylle opp med litt ungt. Kanskje ikke helt modent for Eliteserie eller Grundigliga enda.
Det jo et lag med bra fart på da, Haslund, og sammenlignet med en del andre grunn I ligalag, så vi ser at det flere lag som har mer størrelse enn det Haslund har. Kjemsland, ny redning denne gangen fra Pavlovic på vei ut I banen. Patriksson, der han altså så god, men Risøy nekter han målet. Med en ny flott redning, det vil jo si at Patrikssons kanskje aller største styrke ligger I akkurat den fasen der. Stor fart, gode bevegelser I høyt tempo, veldig gjennombrudsterk. Han flink til å drive tempo, Patriksson. Sindrao har kommet inn da. Nummer 11 for Runar. Nå kommer Dina Perez på benken. Der det et håpløst skuddforsøk fra Aho. Så går det for sent for Runar I rette løpet. Det ikke for lang tid på å bytte. Og igjen så Barthold enslig svale mer eller mindre inn på streken der og setter den. Så det linjespillet han skal bli. Han har et fint rykk, og det også et bra innspill. Ja. Det jo... Ikke verdens mest fysiske linjespiller, men har jo tempo I kroppen og har vært flink til å komme I riktig posisjon. Etterlyser at man må jobbe med de. Jobbe hardere med forsvarsspillerne og ikke bare fyre løs fra 10 meter. Jeg vil jo si at Runars største utfordring I øyeblikket er jo det å ikke score mål selvfølgelig, men bak det så kommer jo et rødt løp som ikke henger sammen. Det går for sent tilbake, man bytter for sent. Flere spillere må løpe tidligere og raskere igjen. Ja. Hvis ikke så blir Haslund for gode I kontringsspillet. Det bør være mulig å gjøre noe med. Det bør være mulig å gjøre noe med. Det bare å løpe så fort man kan. Og så så vi også at det var en plakat på skjermen der I den timeouten. Cupfinalene da, her fra Nadderud Arena, de også går på Eurosport 30. I 12. Larvik mot Glassverket, Fyllingen Bergen mot Bodø for herrer. Det kan bli to spennende oppgjør. Se hva slags spill Sindre Aho legger opp til her. Peker og dirigerer Kapolar på strek. Der, Patriksson flink opp og låser ned. Det bra forsvarsspill av Patriksson. Aho igjen. Og igjen så det Pavlovic som vinner duellen mot Patriksson, men ikke mot Trond Kjemsland. Så det ny kontering. Oskar Pedersen roer ned. Kjemsland med et par veldig viktige redninger. Og rutinen I kassa der. Ja, han har vært en del av dette Harsund-laget I... må være rundt 10 år I Trond Kjemsland. Han har selvfølgelig rutine. Og har vist I mange år at han en meget habil grunnliga målvakt. Han gjorde også et godt innhopp på søndag. Da stod også Håvard Åsheim en god første omgang. Den Kjemsland kom inn I andre omgang mot Bekkelag og var viktig for seier. Og der Patriksson rundt Karsten Enoksen og ned I hjørnet for Mathias Risøy. Det plutselig 4 mål og en, jeg tror jeg skal kalle det en solid luke, men I hvert fall den mest solide luka I kampen så langt til noe av lagene. Ja, et veldig stort oppsving fra Haslund angrepsmessig. Flinkere med ball, det går litt kjappere, utfordret litt tøffere. Og så har Runar samtidig falt en god del I sitt forsvarsspill. Ja, det brukbart angrepsspill, men Trond Kjemsland, han henger med. Og det gjør da ikke Runar på kontringen fra Haslund og Sebastian Barthold. Helt fri inne på 6-meteren. Glimrende redning først, som gjør at det kan bli en kontringsmulighet. Og Barthold, han vant til å løpe I kontra, men kanskje ikke så mye som linjespiller.
Nei, og han jo helt klart raskere enn Vegard Tennefjord, og vil jo komme mye raskere I posisjon da, også der oppe, og vil være et spillepunkt de kan finne. Det har vært litt av resepten det for Haslum her I andre omgang. Og han klarer seg godt nok også I det sentrale forsvaret til Haslum. Det en god prestasjon av Barto. Der glipper det litt. Samarbeidet Tobiasen Barto. Kapolar gjør en god jobb. Det var en viktig scoring for Runar. Det var nesten avhengig av å få et mål da for å henge med I kampen. Ja, ikke minst mentalt da hadde vi bomma eller ikke fått scoring der. I tillegg fått en imot I neste angrep, så hadde det begynt å bli ganske stor lykke. I denne enda banen da at Runar må sette inn et gir, skal man ha noen sjanse til å vinne. Ja, så vi har det giret. Får vi se. Anders Rød, Risøy med en fin redning også. Har gjort gode innhopp da, begge målvaktene I hvert sitt lag. Ja, og innpå igjen. Linus Nilsson får ikke fortsette I angrep. Nakor Medina Perez sammen med Aho. Vi da Perez sammen med Kapular da, skal prøve å skape noe der. Trøkk der Pavlovic. Anders Rød som tøff I forsvaret til Haslum. Enda en kvalifisert redning fra Kjemsland. Ja, det det så absolutt. Der finner Nakor Medina Perez et lite hull. Ikke fornøyd med seg selv, kan vi se her oppe ifra. Kommer timeouten fra Tom Erik Sarfno. Ja. La oss høre hva Tom Erik Sarfno har å si til sine rødkledde gutter. Du blir så redd på Medina, hun bare står helt vanlig. Ikke noe overdekking eller noe. Siste jo målvakten sin. Så vi står bare vanlig, hun bare passer på at vi, når linja ligger mellom, så vi lar hele tiden trekke bak den ene som står på fram. Angrepsmessig det bare å fortsette. Et tydelig spill og tydelig rammer. Etter hvert I angrepsspillet så ønsker jeg linja vekk fra midten, sånn at du får din mann mann. Ok? Ja, bra, kom igjen. Ja, langt mer fornøyd Tom Erik Skarpsson der. Vi så igjen også at det kamp I Grundig-ligan for herrer. Også på lørdag, da, og den vises på Eurosport Norge. Elverum mot Øyestad Arendal. Et brak av en kamp I Terningen Arena. En mulighet for Elverum å påføre Øyestad deres første nederlag. Elgjakta over. Alle på Elverum klare til kamp. Ja. Tom Erik Svartbro, han bidrar vel egentlig bare til å bevare roen I Haslum-laget. Fornøyd med det han har prestert, og bare gjør noen små presiseringer. Ja. Bare å spille videre på det man har gjort I andre gangen. Ja, og lykkes svært godt med det, Haslum. Barthold jobber inn på streken. Skjønningsen, Rød og Patriksson jobber bak I banen. Stolpe og I Risøy. Basgård Pedersen fanger retur. Forsøk fra Haslums side. Patriksson. Forsøk på innspill til Barthold når ikke fram. Kapolar til Jekstad. Ja, det bra spilt. God kontering av Runar. Kapolar og Jekstad nøyaktig nok, så vidt det holder. Da Runar med igjen, altså. Tilbake igjen I kampen etter det som så ut som en veldig, veldig trygg Haslum-ledelse på fem mål. Ja. Det har faktisk endret seg litt fra vår tid, hvor fort det kan gå å snu en kamp. Det gikk ikke like kort tid alltid før I tida. Da kunne en femmålsledelse være litt tryggere enn det det nå for tiden.
Så gjør Patriksson en angrepsfeil også mot Pavlovic. Ja, du snakker om en tida nå altså fra steinalder til krittid. Nei, men la oss si 90-tallet der omkring, uten hurtig avkast og så videre, hvor ting tok litt lengre tid, og i hvert fall I enkelte faser av spillet, så var det ikke alltid like høyt tempo. Definitivt, og det klart at det går fort. Så det går også I en kamp mellom Russland og Sør-Korea, hvor det går... Oi, sånn. Ja, det går... Det går raskt når et lag slipper seg litt ned, og et annet lag slipper seg løs og løper mye. Ja, Bartol god nok. Klarer å få Bratt Kapolar inn I 6-meteren, slik at det blir et frikast. Der får de ikke tak I Kapolar, og Kapolar følsom igjen I skuddavviklingen. Kall I avslutningen flink til å få tak I ballen først, og så han veldig rolig når han får den. Ja, en av de mer rutinerte gutta I dette laget da, kroat, har spilt på høyt nivå I Kroatia, også andre klubber internasjonalt, Svanimir Kapolar. Kom til Runar midtveis I fjorårssesongen, var litt uheldig og fikk en bruddskade I foten og satt ute mer eller mindre resten av sesongen. Men viste da I den perioden allikevel hvor god han kan være på sitt beste. Og har virkelig vært bidragsyter for Runar etter hvert her. Der er Skjønningsen. Skaper den situasjonen med en herlig bevegelse litt før han mottar ball. Bra med Perez langt ned til høyre, og så slår han hardt imot. Ja, han kommer I stor fart. Bestemt I skuddet også, Skjønningsen der. Ja, hun kommer inn på. Enoksen setter seg på benken. Perez satser, finner Kapolar igjen, og der får han bare frikastet. Nei, det jo helt utrolig. Ja, Kapolar så sint at han nesten river av seg sin egen drakt, om ikke Haslum-gutta skal gjøre det, så det der da. Igjen en nydelig avslutning, super vending, super avslutning, Svanimir Kapolar. Sliter veldig da med linjespillet til Runar Haslum. Ja. Har lykkes godt med bruken av Svanimir Kapolar etter hvert I andre omgangen. 3 minutter igjen, ett mål bare til Haslum nå. Så ut som om de var I ferd med å lukke kampen. Det ville ikke Runar ha noe av. Og tilbake ett mål bak. Presser nå på Haslum til å svare litt. Her Medina Perez. Hva kalte du det? Koreansk. Koreanska lyft. Koreanska lyft var det. Yes. Patriksson. Skjønningsen igjen. Risøy plukker den. Skjønningsen får en meget vond landing der. Og blir liggende. Den blåser og stopper tiden. Det riktig det hvis det mistanke om en hodeskade. Ja. Eller å slippe noen ut til å hjelpe Skjønningsen med en gang. Ja. Ser der igjen en litt sein dytt denne gangen av Kapolar, får vi ikke se landingen. Men det var omtrent sånn som han lå der, så det kjente nok den Simon Skjønningsen. En god redning av Risøy da, som har vært med på å løfte Runar inn I kampen igjen. Så jo, han så ut som en veldig klar 2 minutter da, ja. Med behandlingen som Skjønningsen fikk der. Det var litt det de tok tunnel på I første omgang. En par stive armer litt sent I skuddavviklingen. Men denne gangen ble det ingenting. Og så det Pavlovic forsøker seg mot Patriksson. Lykkes med det, men Kjemsland gjør igjen en redning I den situasjonen. Kan være helt avgjørende da, Kjemsland. Ja, det var en viktig redning på et... Ganske godt tidspunkt for Haslum sin side. Pavlovic, han misfornøyd. Han ville hatt en 7-meter. Ja, ser Samotti ned på benken der også. Går og ergrer seg, for å si det pent. Men beslutningen står. Et mål over. 90 sekunder igjen. Litt snaut. Skårer Haslum mål her nå, så må det vel nesten være opp og avgjort. Anders Rød, som så mange ganger før for Haslum, tar ansvar. Og så gjør Bård Egil Tobiasen
en smart jobb og sikker I skuddet, kommer fra benken, plukker avkastet til Runar. Kapolar ser ikke Bård Egil Tobiasen komme fra benken. Da var det game over, Runar har gitt opp. Ja, det ser sånn ut. Det ett minutt igjen da. Da må man da gå og avslutte, det sånn som gjelder. Kan vi ikke vente nå? Nei, og kan I hvert fall ikke bruke alt for lang tid på å komme seg dit. Bård Egil Tobiasen får to minutter på å være oppe I halsen på AO. Det jo bare å sette fart for Runar, skal man ha noen sjans. Ja, de har ikke noe grunn til å drøye tida, for å si det sånn. Tobiasen viser hva han mener. Det gir jo Runar en slags mulighet da. 50 sekunder, tre mål, det ikke umulig, en mann mer også. Det har blitt gjort. Må bare angripe med en gang, satse på å få en scoring I løpet av noen få sekunder, og så finnes det en mulighet. Ja. La oss se hvordan de gjør det her I overtallet. Medina Perez, inn til Kapolar, ut til Rademacher. Via Kjemstad I mål. Ja. Da blir... Da muligheten åpen, så vidt det 30 sekunder igjen. Må tvinge Haslum til en teknisk feil da, eller en skuddbom. Forløpig så virker det som Haslum har kontroll, bruker tid. Ja, Runa har en mulighet til å slippe Haslum til avslutning. Der kommer armen til dommerne. Bare 15 sekunder igjen nå. Skjønningsen. Ah, han setter den, Simen Skjønningsen. Via stolperota og I mål. Det har vært veldig god Skjønningsen I den andre gangen. Kapolar også med en scoring. Litt utypisk som strekspiller, men allikevel. God scoring, ja, og dermed så ender det med Haslum-seier. Kommer sterkt tilbake Haslum I andre omgang og gjør denne kampen til sin. Og vinner da 29-27 over Sandefjordingene fra Runar. Det jo det fullt fortjent etter en solid andre gang Haslum. Skårer 19 mål og det førende laget. Lager også da en del konteringsmål setter litt større fart på. Synes jeg altså at Skjønningsen imponerende I angrepsspillet. Det samme Patriksson som bidrar med nye og et lag som spiller med større tempo enn det Runar-spillerne får til. Ja, og ikke minst så var det vel et lag som spilte med større tempo enn det de selv fikk til I første omgang. Øka litt grann på intensiteten I spillet sitt I andre omgang. Skal vi se her også da hvem som har blitt kåret til lagenes beste spiller. Det vel et par kandidater hos begge lag for så vidt. Ja, Marco Medina Perez for bestemannspremien. Jeg tykker gjør en god kamp, Perez. Jeg hadde kanskje valgt en Svanemir Kapolar, som jeg synes gjør en spesielt god annen omgang. Men Perez fikk den. Så det Joakim Patriksson da, fra Haslum, som blir kåret til, eller som blir kåret til Haslums beste spiller. Gjorde en god jobb. Joakim Patriksson, ser vi da. 19.12. Elverum mot Øyestad Arendal. Sendingen begynner 17:45. Legg merke til det. Ikke klokken 7 som vanlig, men klokka 17:45 og 6 det da kampstart. Og så har vi cupfinalene her fra Madderud Arena 30.12. Glassverket, Larvik 16.30. Og Bodø HK mot Fyllingen Bergen klokken 19.30. Alle kampene på Eurosport Norge. Og det noe å kose seg med I romhjula det, og ikke minst da braket på Elverum I førjulstida.